porøst, ass. Skjønner ikke helt hvilken ende jeg skal starte I, liksom. Jeg fortsatt syk, men jeg skal ikke gi meg for det, for jeg har masse som skal gjøres her I huset. Skal vi prøve å få flytte en gang I tiden, skal vi ikke det? Men, råteskade, hvordan gikk egentlig det? Nå, jeg har fått fiksa det. Jeg har satt inn impregnert I bånd her, bytta ut 2-6'en som var rotten hele veien her. Og når jeg først gjorde det, så la jeg en ny 2-6 hele veien, så du fikk en mye mer stabilt gulv. Og her nå, så skal jeg isolere og legge gulvspon. Jeg skal også... Fikse, for her det betong, her det treverk. Så jeg kjenner at det kommer litt vind inn her noen steder. Og derfor så tenker jeg å legge litt vindsperre, asfaltplater I bunnen her. Teipe opp før jeg isolerer. Skal vise dere litt mer om det. Men nå det I hvert fall stabilt og fint. Så det viktigste nå å få rengjort skikkelig, så at jeg kan isolere. Og sånn her kan du ikke se ut. Det går ikke. Sånn, da det ferdig rengjort. Det bare å begynne med asfaltplatene. A few moments later. Det lagt hele veien her. Det skal selvfølgelig teipes veldig godt rundt etterpå. Tenkte jeg skulle ta dere med på den siste. Jeg ikke så veldig nøye hvordan jeg kapper den til. Altså, det et veldig grovkapp dette her. Ikke så veldig nøye. Det skal jo teipes opp på sidene, det vil dere se etterpå. Ja. Det ikke sånn at det her åpent ut akkurat. Det en grovkjeller som veldig tørr og fin. Derfor så det ikke så nøye heller. Det egentlig bare for å ta litt smør på flesk når du skal isolasjon og plast og hele pakka, men sånn, når jeg først har det oppe, skal jeg like godt putte inn litt asfaltplater her også. Sånn, nå skal det bare teipes opp. Ikke bare vindsperreteip. Da det ferdig teipet, og nå det egentlig klar for isolasjon. Men det sent på kvelden, klokka 10. Jeg kjenner at isolasjon forventer I morgen. Helene sier maten klar, og da det bare å komme seg hjem, ass. Men se her. Ready for tomorrow. Ny dag, nye muligheter, men det kom et masse snø I natt. Gjett hvem som hentet utevenn etterpå for å brøyte. Det for godt og varmt her inne. I dag skal det isoleres. Men det skal først legges gulvplast. Den her skiter bare skruer. Skiter gulvspånskruer. Helt genial, ass. Lokka gulv. Gullspån lagt. Nå snakker vi. Det så deilig når ting begynner å falle på plass. Og det her ble stivt og fint. Det ikke så nøye at det 100% rett her, for her skal det flyt uansett. Altså flytstøp, som gjør at det her kommer til å bli helt jevnt, selvbærende og bra. Men nå kan vi begynne å se på veggene og taket. Sola skinner ut I dag. Se litt som glimter skinner inn her. Og nå har vi endelig landet av hvordan ting kommer til å bli, fordi det har vært litt sånn frem og tilbake hvordan vi skal ha bad, soverom og walk-in.
om vi skal ha åpen løsning mellom soverom og bad, men så la jeg det på Instagram, og da var det veldig mange som sa at du vil ikke ha badet varmt, men soverommet kaldt. Så da kan du liksom ta en skyvedør imellom, for da kan du liksom ha det åpent hvis du vil. Og dette med kondens og sånne ting, og fukt, det var nødvendigvis ikke et problem. Jeg snakket med noen ventilasjonsfolk, og de sa at der kunne man bare hatt et godt avtrekk, så det ville løst det problemet. Men vi faller vel på at det er best å ha en dør. Men det vi gjør nå, nå står vi i soverommet. Eller vent litt da, jeg skal sette opp et stativ. Tror du kanskje er lettere. Sånn det blir nå. Her. Vegg. Med dør. Inngang til badet, det blir her. Soverommet, det blir her. Walk-in, den veien. Og så er det et gjestesoverom inn her. Og videre inn her, så er jo stua og da vaskerom og gjestebad. Så det er egentlig ikke så store huset, men det føles enormt stort når du kommer ut her. Her er det svært. Derfor så har vi tenkt å prøve å gjøre det mest mulig for meg og Lene her inne. Men så er det også en viktig del av det å pusse opp, er å tenke på hvordan vil neste mann ha det. Og derfor så gjør vi det slik at det som er walk-in kan bli et tredje soverom. Så det er noe med å lage løsningen som passer for videre også. Selv om vi er bare oss to, så er det ikke sikkert neste mann er det. Altså, nå hører jeg på utsiden her at en kompis av meg, Tore, kommer. Se på den her. Snakker jeg, sier vi det, det er sånn du parkerer. Arbeidsklær? Perfekt. Klar for en lørdag? Perfekt. Det er solid. Vegger er satt opp. Nei, det blir egentlig tid for å flytte sikringsskap. Sånn kjedelig avstand den skal. Bare rett inn der. Men likevel. Så mye jobb. Eller, det vet vi ikke enda. Det finner vi ut da. Kan være lett. Det er ikke noe vi ikke fikser. Så skjøter de kablene på de som kommer derfra. Og derfra. Og gjett hvem som skal gjøre den jobben. Ned Luka? Nei. Og her skal kablene opp. Gjennom der. Vet ikke. I hvert fall godt her. Fant du mer å rive? Ja, du har ut den jævla panelen her. Du må jo skorte på siden av, vet du, for det her er et helt fint bygg som du velger å rive. Du reiv den fine kjøkken og helt nytt bad og... Jeg bare lar det være der alene. Det gikk så bra som forventet det. Ja. Jeg har litt dårlig tid før jeg må reise. Men før jeg reiser så tenkte jeg å forklare dere hva jeg skal. For det er litt gøy. Fordi Helene har bursdag i morgen, og det synes jeg er vanvittig stas. Og hun synes bursdag også er veldig stas. Så når jeg hadde bursdag for et par måneder siden, så tok hun med meg på The Well. Og det var en superhyggelig helg. Helene hadde kjøpt inn en svær gave som var pakket inn. Og hun bært med seg den pakka overalt, inn og overalt, og til og med inn på hotellet, og liksom, du skal få den på morgenen. Fordi det var liksom, vi sov over på hotellet til bursdagen min, altså til dagen etterpå. Så jeg bare, jeg ble jo så sjukt utenmodig, så jeg bare, jeg vil åpne den pakka, så fikk jeg ikke åpnet før dagen etterpå. Og vet dere hva det var? En støvsuger. Det jeg vitner til her nå, det er bursdagsgaven fra Helene til meg. En robotstøvsuger. Det er ikke lenge til hun har bursdag, og da skal du få igjen. Du skal få et eller annet sykt kjedelig tilbake, men nyttig som vi trenger. For det er jo nettopp det der, nyttig. Det er litt sånn du gir ikke et barn støvsuger. For det er litt det du må behandle meg som, et barn. Jeg hadde blitt gladere for Lego eller radiostyrt bil, liksom, altså robotstøvsuger. Jeg hadde blitt med any day på å kjøpe det. Jeg skjønner at det er kjekt til det nye huset, for alt er på et plan. Men ikke det bursdagen min. Til bursdagen min. Så nå har Helene bursdag, så nå skal vi ut og handle gave til Helene. Det
gleder meg sånn til å se blikket hennes. Sånn. Package secured. Åh, faen, der borte er blomsterbutikken nå. Burde kanskje kjøpt en blomstertillegg sånn at du blir i hvert fall glad. Sånn. Jeg regner med å ikke bli så glad til kjøkkenmaskin, så da blir du i hvert fall glad for blomster. Da er jeg på hjem til Helene, og skal jo forstå ut og ha sagt til henne at vi skal ut og spise, men jeg kommer til å overraske henne med at vi skal ned til Kragerø en times tur, og ned på Kragerø spa for å bade og spise middag og kose oss. Og det her er jo fordi at jeg ikke er hjemme i morgen, så faktisk er bursdagen hennes. Jeg må reise midt på dagen, så jeg er hjemme på morgen. Og derfor skal hun få den pakka som ligger bak her i morgen tidlig. Jeg gleder meg skikkelig, for det er litt payback, kan du si. Nå er det jo rett før det er mørkt. Helene er på vei ut. Forhåpentlig så får vi en liten reaksjon fra Helene når jeg sier vi skal til Kragerø. Det er jo ikke sånn super big news, men det er litt deilig å skulle reise og gå og bade og slappe av. Så selv om vi ikke har så mye tid om dagen, på grunn av oppussing av vårt eget hus, så er det viktig å prioritere når Helene har bursdag, og gjøre noe litt hyggelig, selv om vi bare har 3-4 timer på kvelden. Gjette hva du skal ha. Til mamma? Nei. Jeg aner ikke når du kjører denne retningen her. Kragerø? Er det badetøy i den posen? Ja. Skal vi til Kragerø og bade og spise? Ja. Åh! Det er lykkelig! Med dagen snart. Ok, det er faktisk en veldig flau Mats som sjekker inn her. Vi er tilbake på Elkjøp. Og det er fordi jeg ikke klarer å stå i min egen lille prank, eller ikke prank, men den der kjøkkenmaskinen. Hold på å spille inn den YouTube-en her, ja. Kommer du rett inn i YouTube-en? Ja, selvfølgelig. Må jo komme det. I hvert fall, jeg klarer ikke å stå i det. Fordi at jeg har ikke lyst til å se Helene bli skuffet over å få en kjøkkenmaskin til bursdagen. Jeg vet hun synes det er veldig gøy med bursdager og gaver og alt her. Så nå har jeg vært inne på Elkjøp. Jeg skal hjem til hun nå og vise hun den kjøkkenmaskinen. Men jeg har vært inne og kjøpt AirPods i tillegg. Og for det er fordi at hun ønsket seg det. Så da blir hun i hvert fall glad for det. Og så kanskje hun tar litt humoren i kjøkkenmaskinen. Er det faktisk meg? Ser du ikke den da? Åh, takk! Kjempe den! Jeg liker blomster. Som de barna vi er, så pakker vi inn i flere pakker, fordi det er gøy å pakke opp. Er du lei at jeg bare hadde én AirPod? Det er jo perfekt! Og så er det den lille her. Der er det en silkesag. Jeg er så forberedt på at du kødde med meg nå, eller at jeg pakket en robotstøvsuger på din. Ja, du husker at du ga meg en støvsuger til bursdagen min? Ja, du har sagt du elsket deg robotstøvsuger! Nei, det har jeg aldri sagt. Slutt å ljug. Nei, du har sagt at det er noe du kunne tenkt deg. Åh, det har du ønsket deg! Det har du ønsket deg! Hæ? Du hadde ønsket deg robotstøvsuger! Og du har ønsket deg kjøkkenmaskin, ja! Men hva er det du skal bake? Nei, men jeg tar den! Akkurat den der, og du sendte bilder av, vet du? Ja, ikke sant! Mission. Strømmen, den er ferdiglagt, og det er ferdig nedlekta hele veien, sånn at det er klart for å gipse.
Men før det skal gipses, så må det legges plast på alle vegger og tak. Og den stifter jeg bare fast, og så blir den festet etterpå da med gipsen på utsiden. Men for å gjøre dette her, så er det veldig mye lettere å være to. Så Mats skal være med hjelp til i dag. Begynner jo virkelig rommene å bli rom igjen. Altså, se her. Altså, det er jo så mye bedre når du får på litt gips, og du ser romfølelsen. Altså, jeg får en så sjukt mye bedre følelse. Det her blir liksom soverommet vårt. Og inn her kommer badet. Og videre inn, rett inn her, så er jeg på våpengarderoben. Så her kommer det å bli superbra. Men det er ganske mye gipsing igjen, og jeg skal få gjort det, og jeg er ganske sikker på at neste gang vi snakkes, så holder jeg på med maling og hele pakka i tillegg. Og så kommer jo kjøkken, så kommer gulv, og så skal vi begynne på bad. Altså, det skjer så mye. Men det er veldig viktig at hvis dere liker det dere ser, lik, kommenter og subscribe, så kan vi lage mange flere YouTube-filmer, og også oppussing, og kanskje vi kan få tatt Helene enda mer. Altså, man blir jo aldri lei av å kødde med Helene.